over foten. Kom igjen, match nå. Så får du klipp. Kom igjen. Og videre nå. Du vet hvor du skal ha den. Der, ja. Sånn, ja. Kom igjen. Sånn. Så du matcher. Opp i jøgget. Kom igjen. Kom igjen. Fosaket. Yes. Yes. Ja, da. Hva? Kom igjen. Vel, la ikke stå. Ja da! Herlig! Nice! Herlig! Kul! Åh, den satt da! Konge! Det var bra at dere tvang meg opp der i botten. Fy faen, det er kult! Grattis! Thank you! Ja, hva blir navn? Brutus! Brutus? Ja. Ja, tusen takk for det. Og en måte. Ja, jeg tror ikke det. Jeg tror det. Og så bra.